Jeg heter Petter Gulli. Jeg har 30 års erfaring som tekstforfatter og kreativ leder i reklamebransjen, eller turboen på forbrukermaskineriet, som jeg liker å kalle det. For et par år siden så sa jeg opp jobben min for å bruke resten av min karriere på å heller få fart på det grønne skiftet. Det jeg er opptatt av da er hvordan vi skal få folk med oss, ikke mot oss. Hvordan vi kommuniserer bærekraft, klima og miljø. Hvordan du kan bruke bærekraft til å få konkurransefortrinn, og ikke minst hvordan du unngår grønnvasking. Det gleder jeg meg til å dele med næringslivet i Kristiansand. Vi ses!